Hvordan føles det nå? Nei, nå jeg så tom for ord, og, men full av glede. Altså det, hva skal man si? Det greiene her. Så mye arbeid som konsentrert inn i denne statuetten her. Det helt vilt. Det deilig å se at gutta får penger, og jeg får masse, masse, masse heder og ære som de har lokket med hele tiden. Er du rørt? Nei, jeg det. Jeg kommer ikke til å begynne å grine akkurat nå, men jeg venter at det kommer til å skje ganske snart, altså. Jeg så en veldig rørt Jenny bak meg i salen i sted, altså. Ja, det klart. For de som ser på, som følger på en måte historien og ser hvor hardt vi jobber, så skjønner jeg, altså, det rørende, og det helt fantastisk å vinne. Jeg er så lykkelig. Det så gøy. Hvordan skal du feire? Jeg skal feire. Det det eneste jeg kan si. Jeg vet ikke hvordan. Vi skal ha en finalefest rett borte i gata her, hvor jeg har tenkt til å danse. Så jeg har jo fortsatt vondt i foten, men jeg har tenkt til å gjøre masse gøy på dansegulvet. Du skal ikke være litt forsiktig? Jeg skal ikke være forsiktig. I morgen skal jeg være forsiktig. Og hvis noen prøver å ringe meg i morgen, så det ikke vits å prøve, fordi jeg skruer av telefonen. Tusen takk. Yay! Helt rått! 50,5%, det så riktig, fordi var så utrolig flinke begge to, og nei, jeg må bare, altså Thomas vant og var dritflink, men jeg må bare si at Lisa, hun imponerte meg også enormt stort i dag, og jeg synes Juice treffer meg midt i hjerterota, så jeg utrolig stolt over Thomas, og han viser at enormt hardt arbeid lønner seg, og det det man må satse på. Synes jeg så det ble litt rørt i stad, stemmer det? Det var en veldig rørende sending. Vet ikke, altså, jeg vil tro at de der hjemme også merket det, men det var en thriller. Altså, det var... Nei, de så slitne, og det betyr så mye for dem, og de så flinke at det veldig... Det blir jo følelsesladd. Altså. Hvordan skal dere feire nå? Fri! Hvordan skal dere feire? Fri! Ikke fri, jeg gift og sånn.